Tudo bem, Alexia? Hansa, ta lifeboat. Pardon, I didn't understand. Kommer det slem? Kom igjen, kommer det. Jeg gjør det med en kvinne. Hva er det med da? Hvor er DP? Hvor er DP? Hva er en Aerospace? Håk, kan du ta kurser rett og slett? Det är så bra att jag ska Det är bäst. Mot i. Stopp med A. Jag vet inte. Jag vet inte. Och jag har gjort själva stoppa. Kommer det smäck? Ja. Kommer det smäck så? Klokk og skil. Klokk og skil. 36. Kjør på. Men! Ja! Men nå, pott og grar. Kjør på det best. Så jævlig bra. Nice. Ja! Haha! Åh, så deilig!